Skull Buzzer, Uber Skull Killer Buzzer. Ja, hej. Välkommen till Best Brand Talkas. Superhelt är ju kult. Det syns många i alla fall. Men det är en ting som blir glömt i alla superheltfilmer och sånt nå, det är superskurkarna. Var kommer de ifrån? Och varför vill de uppnå det de gör och vad är planen deras egentligen? Det är det spelet handlar om, det är villainy. Du ska vara en superskurk. Nej, du måste börja småsvagt. Jag har en jobb och utom jobben min så kan jag börja göra det under planen min. För det kostar ju pengar allt samma, så jag måste ju jobba för intäkt. Och så kan det vara grejt att ha lite hjälp också, så kallade henchmen då. Eller undersåtter som hjälper mig till att göra det andra arbetet som att gå an en bank eller något sånt. Jag har tid. Men de har också jobb, så jag tänker på det också. Men, vad går det ut på då? Hvordan gör du tingene? Och hvordan er alt satt sammen? Det kan virke litt forvirrende med alt det her som du ser foran deg. Men vi kan gå igjennom det og så ser vi hva det her dreier seg om. Det aller første du trenger, det er et kult navn. Spillet kommer med en høy av disse komponentene her. Og alt de har er små ord på seg. Hvor du tar velger tre stryk, for eksempel. Kan du si at mitt navn er Zapper. Herr Zapper, Scarlet. Herr Zapper Fox. Eller Captain Zapper. Captain Herr. Herr Captain. Altså, du kan holde på veldig lenge med alle disse ordene her. Du kan få ganske morsomme navn. Dette er en, del, det er en morsom del av spillet å sette opp et navn, og du får mange artige kombinasjoner. Eller du kan velge å bare ta det du begynner med, som er Rex Roofer, eller Alligator, eller Dr. Loom, men det er liksom kjipt. Jeg heter Herr Zapper. Det er spart ut. Det er mitt navn. Herr Zapper. Eller kanskje Killer. Ja. Sånn. The Gold Mixer. Ja, da vi klare til å begynne. Det mitt sprite. Jeg har min henchman her, eller min villain mener jeg. Det meg selv. Og så kan jeg ha plass til tre henchmen. De har vært et sett med hjul. Du ser rød, grønn og blå. Så jeg har en right hand henchman, en specialist henchman og en fighter henchman. De har styrke, det er karisma og de har vitenskap. Eller intelligens. Så jeg kan da kjøpe meg en ny henchman, sånn som her. De er Oculari. Og da må jeg betale 17 gull, så det er en veldig dyr henchman dette her. Men, du ser, 2, 3, 4, det er det jeg begynner med. Så da slider den under valgfri pass. Sånn her. Så ser du at den går opp til 2, den går opp til 3, og den går opp til 4. Sånn. Og så har du en tekst på i tillegg. Men etter hvert som disse heltene kan bli sterkere, så bare snur jeg på hjulene. Det her å snu på hjulene, det har egentlig en litt gøyere effekt enn jeg hadde forutsett. Det er kanskje en av de gøyeste tingene med spillet, å drive og snu på disse her hjulene. Du ser at dette er sånne små plastikdingser med en papp som er litt på siden, så du får en pil. Så det funker veldig fett. Men jeg må jo begynne i de små. Jeg må jo begynne med å stjele godteri fra unger eller noe, bare for å komme i gang og få et penger. Og så må jeg jobbe også, så jeg får et inntekt. Jeg må jo kjøpe alt det onde utstyret mitt. Så, jeg kan få en jobb som heter Dojo Instructor. Da får jeg litt inntekt til det. Eller jeg kan bli en kirurg. Ikke verst. Jeg kan bli en nyhetsperson, som står i det her. Jeg får tjene penger på det. Det er jo litt kjedelig jobb og sånt. Sånn er det. Jeg må være litt redelig for å bli uredelig. Eller jeg kan gå ut og gjøre litt kriminalitet. Jeg kan bli en cyborg. Og stjele fra biblioteket. Du er sikkert rik av det. Nei, jeg blir ikke rik, men du ser her. Det blir smartere. To opp i intelligens på, en, på den personen du gjør det med. Og det er litt av problemet med spillet. Du har fire personer du kan holde styr på etter hvert av deg selv, pluss tre henchmen. Hver person kan aktiveres en gang, og så må de jobbe for å bli ledig igjen senere. Eller de kan jobbe for å få inntekten sin, for de blir fort slitne av alt de gjør. Og det trekker ut litt. Du må jobbe, og så sier du pass på en måte, for du kan ikke gjøre noe fordi alle er slitne. Og så må du vente til neste tur, så gjør du en liten handling, men da har du kanskje andre ting forandret seg. Og det går litt tregt, sånn sett, og det blir verre etter hvert som spillet går. Faktisk mot slutten så er det helt, ja, vi kommer tilbake til det. Men det som er litt kult, det er jo de planene du har for å overvinne, ja, komme gjennom planen din. Du har en startplan, som heter her. I tilfellet her så er det fly over sportsevent i ditt nye Evil Dirigible, jeg vet ikke hva det betyr.
Eller, den neste planen din, etter du klarer den første planen din, det å oppdage min motstanders svakheter. Det jo ganske aktuelt. Eller siste slette internett. Det ganske vondt. Hvordan gjør man det? Ja, først må vi sikre oss min mors kjeller. Det viktig det. Og enda viktigere, ta backup av alle de søte kattevideoene. Hacke inn og sette inn superviruset. Og så trykke på delete-knappen. Det skummelt, og det må du være selv for å gjøre. Så her står det på kortene hva du trenger å gjøre for å oppnå de forskjellige målene dine. Og da trenger du hjelp av henchmen. Så du ser, for å sikre mammas kjeller, så må du ha en henchman som har 5 i styrke minst, og 3 karisma, og et våpen, og en lojalitetsbonus. Det er det symbolen her betyr. Og de representerer akkurat det som står på brettet. De må ha såpass mye styrke, karisma og intelligens, og så må du ha våpen, gadgets, deception, loyalty, science og tech. Det er en henchman, og så har du neste henchman som man på en måte setter her, og neste henchman som man setter her. Sånn. Og det er selv som er the villain. Når du har oppfylt de kravene her, så går det videre til neste plan. Dette er jo den siste Magnum Opus. Men så har du også originalplanen din, som er enkel, trenger bare en henchman og deg selv. Og Villainous Act, som trenger henchman, 2 henchman og deg selv. Og den siste så må du ha full gjeng for å klare. Men for å prøve å klare den her, så har du en ting som står i veien for deg, og det er da Fantastic Man. Han er superfantastisk. For å prøve på denne, så må du ha oppfylt i karen her, og så må du møte han. Og da gjør du sånn. Du klipper et kort. Pulse Wave. Trill en terning, og ja, add any one of your characters intellect. Du gjør dette, og så må du ha et visst antall av å klare det. Hvis det her, hvis resultatet er 8 eller lavere, så taper du. Da mister du en T-ability. Så en av dine henchmen mister da en teknologi. Og det er ille da, spesielt hvis din Magnum Opus trenger en teknologi. Sånn som her. En av disse mister en teknologi. Så forhåpentligvis så har du en teknologi på disse her også, på deg selv eller noe. Hvis du mister en av disse, så kan du gi opp forsøket. Og det er et stort problem med spillet. Du sitter igjen og spiller, og så går det treg og ser, og du er klar for å bli ferdig allerede da, egentlig. For du har vært på jobb med folkene dine, du har aktivert det mange ganger, og de fleste er på maksnivå, og du har fått tak i gadgets og sånt på jobb litt til. Ting drøyer veldig fort ut. Og så endelig, så skal du prøve det på oppdraget ditt, og så møter du Fantastic Man. Du har bygd alt opp hele imperiet ditt, og du er egentlig bedre enn alle de andre spillere. Og så kommer det ned til dette. Et terningkast. Nei, jeg klarte det ikke. Så blir alle slitne, og så må jeg vente en hel runde. Kanskje jeg mistet den underveis, fordi de kortene sa at jeg mistet noe. Jeg ble svakere, jeg ble mistet en teknologi, jeg mistet lojalitet eller noe. Åh, det er så... Blir noe ferdig. Det tar skikkelig lang tid å bli ferdig med spillet her, og det føler liksom at du blir straffet hele tiden for å bare forsøke, og så må du vente igjen til neste gang din tur, og alle må være ledige, og nei. Det funker ikke så spesielt bra. Det er en kul idé om at du møter Fantastic Man, men ikke når du på slutten av spillet. Altså, det kunne vært et element som var midt i spillet, kanskje. En valgfri element. Men det er det også. Du kan velge å slåss mot dine motspillere. Og vet du hva som skjer da? Alle til en terning. Så ser du hva som skjer. Hvis du vinner, så får du belønning. Hvis ikke, så får de belønning. Og det kan du gjøre med hvem du vil ha henchmen. Helt greit. Men, så kommer det en ting til. Denne mekanismen her er ikke bra. Du ser her, vi har 1, 2, 3 med alt du ligger på, og du som crime så har vi 2 av. Og det er alltid 5 kort som ligger her. Så hvis jeg velger å ta den, sånn, så kommer det en nytt kort som sier at, ja, en alt av ego. Hvis det blir 4 av en av de satanene, for eksempel 4 alt av ego, eller 4 du som crimes, så blir det en free-for-all, da skal alle slåss sammen. Så si at jeg tar du som Christ neste gang, eller noen andre gjør det. Sånn, så kommer det nytt kort. Alter Ego. Ok, da tar vi vekk alle disse. Vi tar vekk alle henchmen. Og så skal alle gjøre en free-for-all. Og da gjør vi dette som står her. Alle sjekker instruksjonene. Og så gjør vi trill en terning og ser som vinner. Og den som vinner får da en free specialty. Og så kommer en ny kort og sier, free for all igjen, ja. Det er akkurat som at spillet tvinger deg skikkelig til å være en superskurk og få denne superhelt-tematikken gjennom. Den tvinger deg til å slåss, og den tvinger deg til å ta sjanser.
Alt føles tvungen. Det, hvert element er morsom i seg selv. Ja, ok, vi har kule statistikker her med hjul som vi kan snu på. Ja, vi har kule navn, det jo nesten det morsomt med spillet. Og vi har kule jobber, kule titler på jobbene, og de der planene har jo også veldig morsomme tematikk. Det veldig små planer, usle planer, som egentlig ikke så super onde, men de jo slemme. Men hvert element er morsomt i seg selv, og slåssinger er jo morsomt også, men når alt kommer til alt i mixen, så er alt tvungen. Det er ikke noe flyt i spillet, det du sitter der og slåss mot deg selv, egentlig, mot mekanismen. Villeni ikke spille Lambefallet. Det er langt, det er grei noe grafikk, men jeg synes det er så halvtenkt. Jeg føler med sånn, ok, nå har det kommet en del gode superhetsspill i siste, så ja, ok, vi slenger oss med på det. Har vi superhetsspill innenfor våre ranker? Ok, vi har et, ok, vi ser på det. Ja, ok, det ser kult ut, det kan vi ordne, vet du. Og så lager vi det. Ikke en god idé. Ha et godt spill heller. Ok, Villeni, ikke min anbefaling, men det kommer alltid nye spill, så vi sjekker ut det senere. Takk for at du så på denne episoden med Brettspill med Takras. Jeg håper å se deg i neste episode, så ses vi da.